Ja, Sni. Jeg liker, og har alltid likt, å ha en plan med hva jeg skal. Men nå vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Det eneste jeg vet er at jeg skal dokumentere reisen min. Så får vi egentlig bare se hva som blir ut av det. Ok, det som skjer her nå, det er at jeg har bestemt meg for å flytte inn i campervanen min, Helmer. Mitt navn er Sni, også kalt Street Nomad Indie. Over de siste årene har drømmen om en alternativ livsstil fått en større og større plass i hverdagen. Dette har tatt meg med på en reise hvor selvutvikling og mental helse har vært essensielt i mitt møte med den ytre verden. Reisene mine har også fått meg til å innse at verden kan ses og oppleves på utallige måter, og at det perspektivet og mindsettet som lever i den indre verden påvirker alt vi oppfatter. Derfor har også den indre reisen min blitt viktigere og viktigere for å være en autentisk versjon av meg selv i møte med andre mennesker. Denne interessante livslange reisen åpner opp en helt ny verden av opplevelser, følelser, tanker og erfaringer som blir formet av valgene vi tar. Jeg liker å tro at så lenge man er åpen og ærlig overfor seg selv, verden rundt og øyeblikket, så kan man ha det bra med alt man gjør. Dette er selvfølgelig lettere sagt enn gjort, og det krever mye innsats og disiplin om man ønsker å opprettholde en stabilitet over tid. Gjennom denne kanalen så ønsker jeg å dele mine erfaringer og opplevelser på min indre og ytre reise, nå som jeg skal ta fatt på en street nomad indie livsstil. Hva nå enn det vil si. Så aller først vil jeg ta deg med tilbake igjen til starten av 2025, da jeg bodde på et rom på Grünerløkka i Oslo, hos gutta i 3D. Si meg, hva vil du ha? Fikk penger, men jeg ville ha svar fra deg. Men jeg ville ha svar fra deg. Står og venter på det svaret meg. Om vinden snur er jeg klar. Søvnløs i en by som aldri legger seg. I en by som aldri legger seg. Ser på stjerner etter svar fra deg. Jeg ser på datoen på avisen, for dette må være reprise. Jeg går på glass, jeg går på line, for jeg er nummen hele tiden. Baby, jeg kan og vil se blod. Days er deja vu, and days er deja vu. Baby, jeg kan fokusere på ting som gir deg mening. Hvordan ble bildet vi tok da? Åpne opp. Se. det ble jo enda lysere. Det ble helt forferdelig. Hvorfor ble det så mye lysere? Fordi vi har blitt... Hva er det som har skjedd? Hvem er som har på t-skjorte, mann? Ingen av oss har på t-skjorte. Det er litt fyrverker i hjørnet der. Jeg skjønner ikke hvordan det fyrverker der kommer. Vi tar et nytt bilde. Men det var jo fett. Den ble jo enda mer trash, jo. Men man ser litt, da. Denne her ble jo i hvert fall trash. Men se her, da. Her kan man se litt av ansiktet mitt, faktisk. Ja. Hva het den her, da? F13. Og så... Men der hadde vi jo F16. Der hadde vi F13 der også. Ja, det var det samme, ja. Det var uten blitz. Nei, den er uten blitz. Den er jo bekmørk. Det må være uten blitz. Ja. Var det samme, da? Sånn, skal vi gå? Ja. Ta med GoProen. Vi går til å løpe opp trappa, heisen er for treg. Der nyttårsaften så har jeg så dårlig tid, da. Det er den samme greia hvert år. Det er alltid for sent ute. Så bra lett i de trappene der, ass.
tid for å forlate Helmer. Parkerer han oppe på Kjelsås, så skal han stå her på ubestemt tid. Her kan han i hvert fall stå gratis en liten stund. Det står et skilt sånn 48 timer, eller ikke over 48 timer, og så sto det bilde av en campingvogn og en sånn bobil. Men dette er en campervan, og det er ingen som skal sove her heller. Så jeg lurer på om det er lov til å stå her, bare man ikke sover her. Men det finner jeg ut av, tenker jeg. Jeg skal i hvert fall bare ha han stående opp her. Det er ikke så veldig mange andre steder jeg tror jeg kan stå helt gratis i Oslo. Litt ting jeg skal ta med herfra. Kanskje en hodelykt, for eksempel. Det er fint å ha. Så ellers så tror jeg at det kommer til å gå fint å la Helmer få lov til å stå her sånn. Håper det går bra med han. Yes. Sni. Her fikk jeg 2 bøter og et knust sidespeil. Life happens, men det har jeg lagt fra meg i 2024. Og nå skal jeg legge det fra meg. Så det skjedde her, og det er the past. Og nå skal jeg se fremover. Akseptere den smerten som det har gitt meg. Og gå videre. Her sto jeg parkert en tidlig desemberdag i 2024. Og jeg lå og sov i bilen. Og det kom noen og knuste ruta mi mens jeg lå og sov. Det ble politianmeldt, jeg fikk ny rute. Det er noe jeg legger fra meg i 2024. Goodbye. Disse opplevelsene er sånn i 2024. Og nå er det 2025, og jeg skal bare akseptere at dette var fortiden. Og nå går jeg inn i fremtiden og retter snuta mot det som skal komme, og ikke det som har vært. Sånn. Ikke noe bot, let's go. Hvem har gjort det sånn? Jeg kan være din paraply. Om det regner på det er ly. Mine planer i et løpskip. Vil du være med på det jeg skal bli? De har dollartegn i øynene. Hvordan vet jeg hvem som faktisk er real? Når jeg ser ut av mitt vindu, ser det ut som om jeg aldri får fri. Får ikke sove, jeg er av for nærmere, men ingen penger igjen på kortet. Har jeg avstedet natt, er jeg på låntur. Vil du rive meg om jeg blir bilsyk? Ute og går i gatene. Det er relativt stille i gatene. Folk tar en rolig start inn i det nye året. Nå er jeg på vei til å møte Victoria. Det tror jeg blir veldig nice. Så ja, det kommer til å bli mye sånne turer da. Bare gå rundt i byen og snakke til et GoPro. Det er nice det. Det er egentlig ikke så mye mer å si akkurat nå. Jeg er Soulja Boy, kyss meg gjennom telefonen. Fortell meg hva som skjer, hva er situasjonen lagt av. Jeg har Stockholm-syndrom. Der de vinden blåser skal vi dra i en kop. De vil glemme bursdagen din og huske Drake sin. Wow, amazing. Fikk min egen medisin, nå må jeg taste it. Fuck it, jeg tar det med en chaser. Om jeg bare hadde en sportsbil, kunne vi dratt hver gang jeg skiftet årstid. Kunne vi kjørt til London, dra på shopping. Men jeg vet du vil ha ringen som en hobbit. Jeg er Soulja Boy, kyss meg gjennom telefonen. Fortell meg hva som skjer, hva er situasjonen lagt av. Jeg har Stockholm-syndrom. Der de vinden blåser skal vi dra i en kop. Jeg er Soulja Boy, kyss meg gjennom telefonen. Da er min første uke her i Oslo omme. Det har vært en veldig bra uke. Mye som har skjedd. Fornøyd med dagene her egentlig. Føler ikke jeg gjør noe sånt sykt stort ut av dagene, men jeg føler at jeg bruker dagene på det jeg har lyst til å bruke dagene på. Det er det viktigste. Lære meg til å øve eller praktisere det å være i ro. Det å også ikke ha så mye plans, liksom. Det er jo livet mitt nå. Så nå må jeg egentlig bare embrace det til det fulle.
kan ikke planlegge alt. Ting må komme i den naturlige rekkefølgen. Dette her kjennes veldig naturlig for meg. Få med meg solnedgangen. Åh. Med Helmer i forgrunnen. Nydelig, ass. Tid er alt. Og det jeg bruker tiden på noe som investerer i en bedre fremtid for meg. Noe som gjør at hvis jeg vet at det jeg holder på med gjør meg bra, så fortsetter jeg å gjøre det, og kanskje gjøre det enda bedre neste gang. Jeg skal endre det mindsetet at alt rundt meg er tid som jeg investerer på det jeg vil ha i livet. Men det er veldig, veldig viktig at jeg i denne prosessen her nyter alt jeg holder på med. Setter pris på hver eneste del av denne journey her Jeg må ikke bli... er ikke det litt vakkert? Jeg mistet denne her på armen. Og så kom det på et hjerte. Det er ikonisk. Med pila som peker på hjertet. Det skal jeg gå og tatovere i morgen. Skal jeg vente en måned da, når jeg får en idé? Eller skal jeg bare gjøre det med en gang? Jeg synes at det høres ut som en veldig bra idé. At det blir liksom starten på et nytt mindset. Det kanskje er det som setter en slags reminder på at jeg må bare følge hjertet. Nå er jeg på vei inn i forandring for å ta en tatovering som skal være et symbol på det å trosse frykt og smerte i livet og følge hjertet sitt. Se på alt rundt meg som tid. Alt jeg eier, alt jeg har, alt er tid. Så nå gleder jeg meg veldig til å ta tatovering og se hva det bringer av liv. Sni. Mamma tenkte sikkert hva skal bli av sønnen min. I don't know, før vil jeg være broren min. Nå vil jeg bare bryte simulasjonen. Blow up, down, som Metro Boomin. Damn, single og jeg gråter i designer. Skyter ifra hofta, jeg må kjøpe meg en sniper. Jeg bare tar det som jeg tar det, kanskje knuse noen hjerter. Ikke stress, for jeg betaler penger, jeg bare desimaler. Jeg som vinden, og det er du også. Som en fugl, skal ikke fanges, det er bare fin å se på. Mine venner får seg kids, det er ikke sammen lek nå. Magnus kjøper 4 Porsche, og jeg står der bare og ser på. Jeg er soldier boy, kyss meg gjennom telefonen. Fortell meg hva som skjer, hva er situasjonen. Lagt opp, jeg har Stockholm-syndrom. Der de vinden blåser, skal vi dra i en kor. Jeg er soldier boy, kyss meg gjennom telefonen. Fortell meg hva som skjer, hva er situasjonen. Lagt opp, jeg har Stockholm-syndrom. Der de vinden blåser, skal vi dra i en kor. Det er den mest spontane tatoveringen jeg har tatt i mitt liv. Og det føltes digg. Jeg var på The House of Pain. Hjertet mitt står jo også for å overvinne smerte i livet. Så jeg følte det var veldig symbolsk å dra dit. Så nå vet jeg... Nå er det satt. Nå har jeg bestemt meg for dette her, at jeg skal gjøre denne endringen. Jeg føler meg veldig klar for prosessen videre. Nå må jeg egentlig bare kjenne på det, Kjenne hva dette her gjør med meg. Hvordan påvirker det meg. Men veldig spennende. Er det jeg har å si. Sni, sni, sni. Sni on the road.